Hør for en liten kar som sitter her på trappa mi alene sånn tidlig på morgenkvisten da. Har du glemt å gå hjem etter Lucia-festen i går, eller? Neimen, vær med deg da. Neimen, tror jeg ikke han sitter og gråter da. Hva er i veien da, gutt? Hva er det for noe med deg da? Må jo være noe. Hva heter du for noe da? Jørgen. Hva heter du, sa du? Jørgen. Heter du Jørgen, du? Visst heter du. Ja, det er Jørgen, ja. Hva er det du heter til etternavn? Eller mer da? Heter du Jørgen Hattemaker, eller? Neida, bare Jørgen. Jørgen Hansen, Buktegata 4, annen etasje. Er du det, du? Ja, hva er det som er så leit da, Jørgen? Er det noen som har vært slemme mot deg? Er det ikke det? Det må jo være noe siden du har satt deg på trappa mi og gråter. Ja. Og kom inn til meg, da. Kan ikke sitte her på den kalde trappa, vet du. Bli med inn til meg, du, så får vi prate litt sammen. Ta med deg våttene dine. Kom nå her, Jørgen. Ja da, kom nå da, skomaker. Andersen, han er ikke noe farlig, han, ser du. I den magiske tidsalderen. Og under bakken, i sin egen magiske verden. Så langt under bakken at menneskene aldri finner dem. Der bor de. Gnattene. Men glem den der rotinga nå, Sampler. Nå vet vi at det er Tander. Bli med og dans heller. Rull pute, jeg kan da ikke danse. Nei, det er sant. Da danser jeg med Tander i stedet. Dytt en vegg, bære et egg. Slå en klegg, ta med et skjegg. Er du frisk, fang en fisk bak en disk. Har gnått en kropp. Du rota i stad, men du danser jo bra. Gif, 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 gnåtte salsa. En hylen halesving skremmer unna triste ting. Noen salsa-trinn så glemmer du lett. Se på magen min da, jeg danser så bra. Gif, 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 gnåtte salsa. Jeg er Tord, nest eldste høvdingsønn. Du vender hjem til far din med nybegynnet ære. Liker han, snillen. Det er kanskje du, førstearving. Sett årene, Ivaner! Dans bra! Ride! Hvorfor steller ikke Helge Hornøye med de sårede? Han blir liggende på land. Med brukket nakke. Skjelver ikke, jeg er bare rasende. Hallo, hvem der? Jeg ser jo fløtt der, James. Kan jeg ikke komme sånn som... Hva i helvete mener du om å bryte dere inn her? Det gjør vi da ikke. Toppetasjen er vår, den. Hva er dette for noe, Scott? Gammel gammelfar på vei ut også. La meg ta ut! Slutt på meg! Nå, klare å gå til den! Endelig. Hei, du, ny runde. Her. På huset. Når eksakt er jeg kan regne med å få pengene mine? Det er litt vanskelig å si. Det er feil svar, vet du. Altså, det er litt short på cash akkurat nå. Rolf, jeg liker at folk holder dere med lover. Du skal få penger, da. Du må se deg rundt, da. Altså, jeg er i hotellet. Rolf, når får jeg pengene mine? Rofferen, der er du, ja. Jeg har ikke sett deg for lenge. Du driver ikke å gjemme deg oppe på kontoret, vel? Nei, du kan ikke feste hele tiden, eller hva? Nei. Businessmann, mamma, vet du. Du... Jeg blir helt stolt, Rolf, å ha en sånn important kompis som deg.
Du har ikke glemt hvem som passet for ræva di inne i spjellet, vel? Hæ? Ah, nei. Hæ? Emil Lohn, som avtalt Sverre Oktoren, ok? Rolf, man pruter ikke med kompisa sine, vet du. Prude, hva? Trudde du var økonom, jeg? Hæ? At du kunne regne? Forlån å regne spørket mitt, da, vet du. Ja, sorry, det er kanskje litt rotete, men prøvde å legge det inn på Excel, men det var ikke tid. 2. Ja. Rumpebeskyttelse pluss diverse. 1 million. Pluss 100% rente, så klart. Slapp av, du. Mosen er inkludert, vet du. Jeg tar med deg opp på kontoret, og så regner over. Men jeg er ganske sikker på at det stemmer. Hei. Hei. Synes du sa 5 minutter? Ja, slapp av. Altså, nå er far her med penger. Har du gått rundt i byen med en koffert full av spenn, eller? Blir det ikke lett der å bli rana? Idiot. Jo, men jo. Jeg skal ikke sjekke, se om alt er i orden. Jeg pleier alltid å telle etter, men siden det er deg, Rolf, så skal jeg telle ekstra nøye. Alle 1,5 mille er der, som vi Rolf ble innom. Roar, slapp av. Jeg bare kødda. Det er tom. Det er tom. Jeg bare tuller. Okay. Hei. Mangler en bunke her, jo. Hæ? Jeg kommer rett fra banken. Roar, slapp av. Jeg har... Slapp av, kamerat. Kødde litt med deg, vet du. Ja, det er morsomt. Yes, men da gjør vi så mye. Blir noe. De der får penger, så stikker dere, ok? Absolutt. Bra med i morgen. Ser oss aldri igjen. Roar, altså... Vi ble enige med at dere skulle stikke hvis dere fikk penger. Har du fått med deg at vi gjør som vi vil ennå, eller? Her. Da er jeg til ankerseteren. Dere kan ligge der i natt, ok? Ja, vi har akkurat kjøpt den, så ta det litt piano, da. Litt piano, sier du? Du får spørre dem, da, vet du. De er oppe og tar det litt rolig. Jeg vet det. Jeg har sett det. Det er uunngåelig. Vi vet at jeg er den som slår deg. Nei! Nei! Hei, Sande! Hei, Else Berit. Ja, Simen. Jeg lurte på om
Du har tenkt over hvorfor vi har så mange problemer nå for tiden. Problemer? Det er jeg som bor her. Simen Karlsen. Ja, moren min pleide å kalle meg for Simmy. Kom inn og sett deg da. Hæ? Vi har mye mat i dag, skjønner du. Vi blir tre stykker. Meg, deg og så Vigdis. Ellers takk. Men jeg lurte på om jeg kunne få presentere deg vårt nye utgave av Vakttårnet. Ja, la oss diskutere det over middagsbordet. Kom inn da. Du trenger ikke å ta deg på beina, altså. Det er så kaldt det nå. Hallo? Problemer, ja, det kan hun si det. Folk har sine problemer. Sin egen virkelighet. Ironisk nok, hadde han kommet ut ett sekund før, eller ett sekund senere, hadde det gått bra. Kom igjen!
fitte.